har en ny tid. Vi skal følge spesielt med bane 4, Blessing og Kagbare. Bane 6, Octavius Freeman og bane 7, Verena Seiler. Ja, en rask start på Lushapol fra Ukraina. Det ikke overraskende I bane 2, men den holder ikke inn, ser vi. Og Blessing, du skal vel greie dette. Ja, kruser inn. Tar en liten sjanse her, synes jeg, fordi det altså da bare to som går direkte videre, og hun var vel da, så vidt det var, først